Gangnam Style. På få dager har musikkvideoen The Fox av Ylvis-brødrene fått flere millioner klikk på YouTube og blitt en skikkelig snakkis. Hvor mange av dere er det som har hørt om eller sett The Fox av Ylvis? Jeg har. På en helt tilfeldig skatepark er talen klar. Det finnes knapt nok noen som ikke har fått den med seg. Musikkvideoen komiduen Bård og Vegard Ylvisåker la ut på YouTube har blitt en gigantisk hit på få dager. Den har blitt sett over 14 millioner ganger. Og det hele, det begynte med et enkelt spørsmål om reven. Det begynte jo som en genuint, som du lurte på hvilken lyd de lager. Og det er jo... Ja, det er jo en liten gåte, eller det er mange. Det finnes jo klipp på YouTube, men det er jo det merkeligste lyd. Hva er egentlig greia med denne videoen? Den er veldig fengende i hvert fall. Egentlig så synes jeg bare at den er kjempemorsom. Hva er det som er morsomt med den? At det er liksom rever som danser, og at nesten, sangen er bare, nesten bare tull. Alle liker morsomme ting, og de er fryktelig morsomme. But if you meet a friendly horse, will you communicate by more? På amerikanske nettsider og i kommentarfeltene kalles The Fox den nye Gangnam Style. Gutta i skateparken har trua. Jeg vet at den blir større, og kanskje får rundt 3 milliarder det nå. Hva synes du om at den kanskje blir større enn Gangnam Style? Veldig kul, for det er noen norske folk som har laget den. Det synes jeg er veldig kult.